vært andre boka. Det var bra lengde på den da. Det var det. Den var veldig god i lengde. Ut! Nei, det var dårlig. Nei, den blir ut. Ja, en øl. Ja! Håkai! Du vet jo at jeg trygg av kurdmester i botene. Hæ? Håkai! Hvem det? Du er trygg av. Du tror sjølåkmesteren i Tranheim. Du stopper og Frank unna veggen din. Han her gjennom ballen. Jeg vil jo sabbe at jeg ikke spilte den her i dag. Det er så synd! Helvete! Det er å bli stående her. Bare hold den etter, ja. Hold på der. Jævla filmtryne. Åh, god shot! Ja, damma. Helt perfekt.